Se her, ja. Hei sann. God morgen. God morgen. Gratulerer med seieren. Hei. Takk igjen. Har du det bra? Hei. Takk for sist. Takk for sist. 8 timer siden. Ja. Ja. Applaus for Alexander. Ja. Tusen takk. Da kan dere i grunnen få lov å... Ja, altså, velkommen ordentlig hjem. Jeg var på Gardermoen og så en litt forvirret gutt som prøvde å komme seg ut i går. Fantastisk jobb. Du kan få lov å si noe hvis du har noe å si. Vi vil jo bare først og fremst takke deg for jobben du har gjort for Norge og for NRK. Det er veldig hyggelig. Det var også den største takken jeg kunne få i går. Når vi landet... Da vi landet på Gardermoen, det var helt vilt. Altså, jeg mener virkelig at jeg ante ikke hva jeg ba om. Jeg tenkte jo på han naboen min, ikke sant? At han skulle komme og møte meg, og så, ja. Jeg beklager veldig for de som fikk noen albuer i ansiktet eller noe sånt. Men det var først og fremst glade folk der, la jeg merke til. Og det er veldig bra. Så vi prøvde å synge så mye vi kunne med dem, og det var god stemning. Det var litt tett. Ja, ja. Nå er det på en måte, hvis det er greit for deg, så får du bare skyte med spørsmål og andre ting. Jeg vet ikke hvor lang tid du har. Nei, hvor lang tid har jeg, Katrine? Jeg har tid. Du har tid. Fint da. Det er mammas 50-årsdag, så det er bare å kjøre. Ok, Henriksen. Hei, Takk for sist. Fortell litt hva du skal gjøre i dag. Det har sagt du skal ut på Nesodden og møte ordføreren og... Imstad. Unnskyld, en gang til. Det var sagt at du skal ut på Nesodden og møte ordføreren. En sånn en. Vær så god. Hei, sorry Arve. Sånn. Du skal ut på Nesodden i dag. Og møte ordføreren, har det sagt. Ja. Hva mer skal du gjøre? Og så skal jeg feire mamma. Resten av uka har du snakket om det. Nei, ja, så har vi jo allerede, vi har booket en del konserter med Frikar. Starte med Tønsberg på onsdag, tror jeg. Så er det Skien, og så tar vi det derfra. Det var rekord 2,2 millioner så det på lørdag. Ja. Hva syns du om det? Med fare for å være litt sånn kokke nå, så synes jeg folk må jo etter hvert slutte å bli overrasket av disse rekordene. Det er jo... Jeg er blitt vant, sorry. Altså, vi spiser rekorder til frokost en gang. Men nei da, men jeg er jo selv gedigent overrasket. Det er jo kjempegøy at så mange har fulgt meg. Det er bare å fortsette å sette rekorder, det. NRK er best, som jeg alltid har sagt. Hvor håper du at finalen avholdes neste år? Jeg håper virkelig det... Ja. Jeg håper det blir først og fremst på et sted der hvor man har et stort arena. En arena, ja. Og jeg er sikker på at mange... Det er jo tradisjon hver gang noe skal ha, så det er jo veldig viktig. Det viktigste er jo debatten. Selv om alle vet nå egentlig veldig godt hvor Grand Prix kommer til å ende opp neste år, så er det viktig at debatten er der. Men... Sigurd, skal du ansette han? Ja. Kunne du tenke deg å være med og lede Grand Prix sånn som fjorårets Line var med på i norske finalen i år? Jeg vet ikke om jeg... Nei, jeg tror jeg er litt for rotete til å lede et sånt show. Men jeg har jo mange ideer, så jeg håper dere kommer til å høre på meg så mye som mulig. Vil du dele noen med oss? Hæ? Noen ideer til gode programledere?
Nei, altså det er jo, vi vant jo med, jeg vant jo med Frikar, så det blir jo veldig, det er veldig vanskelig å se for meg at de ikke kommer til å ha et nummer en eller annen gang i løpet av showet. Så det regner vi med. Og så vet jeg også, er det mange andre ting. Yes. Hvordan har du hatt det de siste dagene? Jeg har hatt det veldig fint. Og så jeg blir aldri vant til at min rolle er mer enn å gjøre ting på scenen. Det er egentlig det jeg er vant til. Og så jeg blir alltid tatt på senga at jeg også skal prestere etter at jeg har prestert. Og det er egentlig nå skjønner jeg hvorfor man tjener ekstra mye på å spille konserter. Det er fordi det er så mye, det er jo etterjobb etter det også. Ja, det er et helt annet liv. Jeg må bare si ha det bra til å være på hytta 4 uker hver gang jeg har ferie. Jeg må bare være glad for at jeg får lov til å gi så mye musikk som jeg gjør nå. Men tror du aldri livet kommer til å bli normalt igjen for deg? Jo da, men ikke på et år i hvert fall. Så, nei, men altså, det her er jo den største oppmerksomheten jeg noen gang kommer til å få i hele mitt liv. Så det kommer til å ebbe av nå. Men selv om jeg aldri kommer til å bli så populær lenger, som jeg nå, betyr ikke at jeg ikke kommer til å gjøre viktigere musikalske ting videre i livet. Men vi har jo sprunget etter deg nå en hel vekka borte i Moskva. Det har vært 3200 journalister. Og du opplevde det i går, vi sprang etter deg i dag. Og hvor lei er det å passe etter Rikard da? Ja, men faktisk, det er veldig bra timing på det spørsmålet, fordi sånn som i dag så koser jeg meg jo. Det er litt originale, så lenge man skifter litt på spørsmålene, så er jeg kjempe. Ja, men absolutt. Du skal på turné nå, mange vil høre deg. Hvem er det som får høre deg først da? Hvor skal du spille? Tønsberg, som sagt. Og videre? Og så... Katrine, vil du ta den? Det kommer oversikt på hjemmesiden i dag. Det kommer... har jeg hjemmeside? Det kommer... ja, ok. Da kommer det oversikt på... Det er Alexander Rybak... Hva er det for noe? alexanderrybak.no. Ja. Hjemmeside på MySpace-sida mi. Ja. Der kan dere kan se det på Facebook. 2. juni. Kan du fortelle litt om innholdet på debutalbumet? Hva sa dere? Du skal slippe et debutalbum. Ja. 2. juni. Mm. Kan du fortelle litt om innholdet på... Ja. Nå har jo alt er jo nøye planlagt, så den virkelige introduksjonen til scenen fra meg, den kommer jo litt senere. Men det er jo da sanger som har veldig enkle melodier. Det blir veldig mye fiolin, men ikke så mye av den fairytale-fiolinen, som er veldig sånn rett på, hva skal man si, som med en gang liksom brutalt setter deg inn i sangen. Det blir veldig mange fortellinger. Den heter jo Fairytales. Og 2 av dem handler om dyr, faktisk. En handler om 13 hester, og en annen handler om en delfin. Så er det mye kjærlighet, da. Og jeg passer på å skrive om ting som ikke er for alltid. Sånn at jeg alltid kan synge de sangene med samvittighet, på en måte. Sånn at jeg ikke tenker, ja, nå har jeg drivet meg ut, nå må jeg synge den sangen selv om jeg ikke føler det lenger. Jeg liker å skrive om øyeblikk som skjer i livet, og at man også har selvinnsikt og vite at de øyeblikkene ikke nødvendigvis varer for alltid, dessverre. Og så er det ikke bare mine sanger, da.
Jeg har med en sang av Rolf Løvland, som er siste spor på, det er instrumental. Og så har jeg en oversettelse av, av Vårsøg, som sikkert kommer til å bli litt forskjellig mottatt. Vi får se. Den sangen som heter Funny Little World. Ja. Har du skrevet den selv? Ja, Når skrev du den? hva sa du? Når skrev du den, og hvorfor? Har du hørt sangen? Ja. Ja, hvorfor spør du meg da? Når skrev du den? Jeg skrev den en natt jeg ikke fikk sove, for hun jenta jeg synger om. Jeg skulle møte henne dagen etter, og da var jeg så spent at jeg klarte så plutselig kom jeg fram til den sangen her. Det var egentlig ikke ment at det skulle være på albumet, det var til henne, men så var det bare tilfeldigheter at dagen etter det igjen, så var vi skulle være i Sverige bare for å sjekke ut en produsent. Henke Wikstrøm, er det det? Ja. Og Amir Ali. De har jeg jo fortsatt å jobbe med da. Fordi vi skulle bare gjøre en liten greie der, og da tenkte jeg at jeg kunne like godt gjøre den sangen. Så spilte vi den inn på 5 timer eller noe sånt. Og så har vi ikke forandret noe siden. Så vi liker svenskene altså. Virkelig. Jeg håper på samarbeid med dem. Nei, bare vent til om låta. Folk fra vidt forskjellige land ga jo låta toppscore. Hva tenker du da er ved låta som gjør den? Nå snakker du om Fairytale, gjør du ikke det? Ja, Fairytale. Slo han så vidt bredt? Det var vel det at jeg ikke planla. Jeg tenkte ikke for mye. Jeg bare hver gang man blir inspirert til å gjøre noe, så bør man i hvert fall prøve å gjøre det, og se om det er en god idé eller ikke. Så det kom heldigvis ut av inspirasjon. Jeg hadde aldri klart å komme så langt hvis jeg hadde en plan om å vinne Grand Prix. Og så hadde jeg sagt, nå er det bare å skrive en sang. Ikke sant? Den kom bare tilfeldigvis, mens jeg vandret rundt i fjellheimen. Eller det gjorde jeg ikke, jeg vandret rundt på Iske. Ja, men det har jeg jo sagt så alt for mange ganger før. Alexander, Ja. det mediekjøret og den oppmerksomheten du opplever nå, jeg tror veldig få kan forestille seg hvor stor påkjenning det er. Jeg lurer på hva slags strategi, eller har du noen teknikker du bruker for å liksom koble av, eller er det foreløpig sånn at det er gøy og du er ikke sliten av det? Kan du si litt om hvordan det oppleves? Jeg har lært meg nå å koble av nå, for eksempel, når vi snakker. Fordi jeg har skjønt at de fri, for eksempel, det her dagen i dag var min eneste fridag nå de neste månedene eller sånn, nesten. Så, og da har jeg innstilt meg på at det er en fridag, og det er en fridag. Så da var jeg jo, og jeg har alltid likt å snakke med mennesker. Det at det er et kamera der betyr ikke, det er jo sånn som da jeg var 15 år, og så snakket jeg med andre 15-åringer på båten for eksempel. Og så på slutten når vi skulle gå fra båten, så var det en av jentene for eksempel som tok et bilde. Jeg bare prøver å se på det her som samme type setting for det. Nei, det er jo alt det som skjer rundt meg betyr ikke nødvendigvis at inni kroppen min at det forvandles helt. Glede jeg tror at ren glede er jo helt lik. Og uansett om det er en gutt som får den isen han håpet så inderlig på, eller om jeg vinner Grand Prix. Selv om alle andre rundt er helt gærne, så betyr jo ikke det at følelser er følelser uansett hvilke settinger.
Det kjøret du har nå, det startet jo med en semifinale i Skien. Du har tilbake der på torsdag. Relativt store forventninger. Du driver og bygger spesialscene på deg i det kvalifiseringen. Ja. Hva slags show det du gir på torsdag? Det da hvor mange vi på scenen da? Vi 9 stykker. Det Frikar og meg, og sommerens beste liveband, som skal rett og slett gjøre veldig dynamisk konsert da. Jeg liker aldri å ha en sånn pyramide, på en måte. Det tror jeg mener. At jeg går, enten bygger opp, og så tar jeg og så sier takk for i kveld, eller at det går hele tiden opp, og til slutt så det bare opptemposanger. Jeg liker hele tiden at det sånn ja, du skjønner hva jeg mener. Hvordan kommer du til å bruke Frikar nå? Hvordan kommer du til å bruke? Nei, det jo det på alle disse sommerkonsertene så jo vi 4 en sammensveisagjeng. Og når jeg sier vi 4 så det faktisk de jo egentlig, hvor mange dere? 20 stykker? 10 dansere som innom ikke og ja. Danskompani, gitar. 10 av hele kompaniet, de med og bytter om. Fordi Hallgrim har jo alltid vært en veldig travel mann, og han det I hvert fall nå I sommer. Og hva heter den forestillingen med Gålåvatnet? Du skal gjøre tider også, som en ekstremsport og dansforestilling Juv, som produserer noen dager. Der kan du se. Men blir det spesielt å komme tilbake til Skien? Ja, det blir det jo. Det jo den backupen jeg fikk der, som startet hele kjøret. Det veldig morsomt. Fordi, og det derfra jeg begynte å få det favorittstempelet mitt. Og det egentlig veldig gøy da, at dere aldri lærer. Man hadde et favorittstempel nå før den nasjonale finalen, og da var alle skeptiske, og ja, nei, favorittene vinner aldri. Og så vant jeg I Spektrum da, og da sa jeg, ja, det var jo velfortjent, han var jo favoritt. Så 3 dager etterpå ble jeg jo favoritt igjen til å vinne internasjonale. Og da sa jo alle at hvordan skal det gå? Det jo aldri bra å være favoritt. Men det hjalp jo igjen. Så jeg håper at neste gang noen blir favoritter fra Norge, så må dere ikke drive og jekke ned på dem. Det faktisk veldig hyggelig å være favoritt. Per Sundnesjøen, det hans store mantra, det. Hva sa du? Ja, det jo det smarteste trekket NRK noen gang har gjort å ansette ham, fordi han jo... Ja. Nei, ja, der han, ja. Det så lite at man ikke ser, ja. Hva sa du? Hvor mye tid vil du bruke på den klassiske biten av livet ditt? Nei, det jo det folk ikke vet om. Det jo hvor mye jeg øver. Det jo det uoffisielle. Men får du tid til å øve nå? Ja, av og til. Men det blir... Jeg har jo for lengst skjøvet fra meg det. Altså, vi har jo fått det inn I blodet fra vi var barn at man skal øve 2-3 timer hver dag. Hvis ikke så man slem på en måte. Men jeg har skjønt at selv om jeg nå ikke har øvd faktisk en eneste dag de siste 3-4 månedene, så har jeg jo faktisk brukt mye tid på å spille. Ikke sant? Hver gang vi gjør kameraprøver eller noe sånt, hver gang vi gjorde det I Moskva, så var jo det øving, det også. Syns du om at korps over hele landet har spilt Fairytale som mye nasjonalsangen I går, også på flyplassen I går, var det jo et stort korps som spilte? Jeg kjempeglad for det. Det men jeg tenker for mye da.
jeg tenker alltid, jeg drømmer om alt mulig rart. Så de tok meg ikke på senga, jeg håpet jo virkelig på det. Men da er det også veldig, veldig deilig når man virkelig håper på noe, og så skjer det. Hva er det neste du virkelig håper på da? Hva sa du? Hva er det neste som du virkelig håper på da? Det var et vanskelig spørsmål. Nei, det var vanskelig. Vi venter litt, men jeg kan ikke ta... Så spør det liksom fra tid til annen, og så kanskje jeg får... Ja. Men i går på Gardermoen, forstod du virkelig ikke, eller på scenen, forstod du ikke omfanget av det du ba om? Og du inviterte alle til å komme? På scenen? Ja, når du på scenen sa at jeg inviterer folk til å komme. Ja. Så forstod du virkelig ikke rekkevidden? Du tenkte for alvor på en naboen kommer. Altså, har du tenkt noe? Ja, jeg tenkte faktisk på noen enkelte folk når jeg sa det. Og så skjønte jeg hva jeg sa etterpå. Okay. Men da var det for sent. Ja, men jeg er jo glad for at ingen ble ordentlig skadet, og at alt gikk bra. Stian sa til deg da når du møtte han etter å ha sagt det live på TV. Nei, jeg tror han var så langt unna meg akkurat da. Så etterpå var det jo bare ren glede. Nei, Stian og jeg, vi feiret. Ja, altså, Ja, unnskyld. Det er et spørsmål bak der. Hva er det beste øyeblikket ditt under Grand Prix, bortsett fra vinneren? Det var i går, da jeg regnes det som Grand Prix, da jeg ble mottatt den norske ambassaden i Moskva. Fordi jeg har jo drevet hele tiden og sagt at det vil bli kjipt å ikke feire i Norge. Og ikke se masse bunader i dagslys og norske flagg og sånn. Men de ordene tok jeg veldig fort tilbake, altså, da jeg så, fordi det var halve Bogstadveien som møtte meg der, altså. Det var gøy. Ja, jeg ikke halve Karl Johan, men halve Bogstadveien i hvert fall. Men det er jo liten ambassade, så det var jo smekkfullt. Og alle hadde på seg enten bunader eller russeklær, eller alle norske flagg, og vi sang Ja, vi elsker, og så skjønte jeg at jeg ikke, som mange andre, jeg kan jo ikke andre og tredje vers. Og så står jeg midt på scenen og skulle liksom lede han. Altså, ja, det var litt småflaut, men så fikk jeg tark da. Vi tar ett spørsmål til, og så kan du jo selv avgjøre om du vil svare på hva du virkelig holder på nå. Hvordan, altså med det mediepresset som er nå, og den vanvittige oppmerksomheten du får, hvordan tror du det kommer til å forandre deg som person? Du har jo blitt beskrevet som en åpen, ærlig og jordnær kar. Tror du du kommer til å klare å beholde det imaget? Ja, man har jo... Jeg må være ærlig og si at jeg er litt redd, fordi jeg har hørt mange historier om folk som ble veldig kjente og mente det godt, og så etter hvert så ble det for mye, og at man ble veldig depressiv. Og, ja. Jeg føler meg ikke sånn depressiv nå, men jeg skal gjøre mitt beste, og jeg har et veldig fint team rundt meg. Jeg har veldig bra management som ivaretar ikke bare karrieren min, men også livet mitt. Så jeg håper ikke det skjer. Ja, altså han skal som sagt videre, og så jeg tror nesten vi bare må si igjen. Jo, ok, kan jeg si hva jeg håper, hva er det neste jeg virkelig håper på? At fruen her inviterer meg på en middag, hvor vi skal diskutere masse hva vi skal gjøre på Grand Prix neste år. Du er invitert. Ja, så bra. It's a promise. Tusen takk. Alexander skal få en strålende middag. Kjempefint. Bra. Takk skal du ha for at du stilte opp. Ja.